Kaffepraten presenteres av Scandic Nidelven. Velkommen til Scandic Nidelven. Vi skal møte mannen som ble oppdaget nærmest ved en tilfeldighet, men som endte opp med å bli en fotballlegende innenfor fotballverdenen. Men vi skal også diskutere viktige spørsmål omkring liv og samfunn for øvrig med Rune Bratseth. Velkommen til kaffepraten, Rune. Takk skal du ha. Hva var egentlig barndomsdrømmen din å bli når du ble stor? Det som er kanskje litt problemet mitt, at jeg er ingen drømmer. Det kunne jeg kanskje, om ikke, jeg tenker ikke så mye på det, men jeg har sjelden drømt meg bort. Sånn jeg har vært veldig sånn realisme i det. Ja. Så det jeg skulle bli, det var lærer da. Ja. Jeg vokste opp i lærerslekt, vet du. Mm. Besteforeldre og onkler, tanter, og, ja, og jeg ble jo lærer. Mm. Så jeg, og, ja, jeg gikk ikke rundt med noen sånn voldsomme drømmer, egentlig. Men praktiserte du som lærer, rakk du det? Jeg rakk et halvt år. Ja, så det da. På KVT var jeg lærer et halvt år, ja, før jeg ble sendt til Tyskland, tenkte jeg å si. Ja. Så det likte jeg godt, mm. Ja. Så jeg underviste jo i gata hjem kompisene, ikke sant? Mm. Så det, at det var litt sånn, lå litt i meg akkurat den biten, det gjorde det. Ja. Men når var det fotballen tok deg da? Fotballen tok meg fra veldig unge år. Mine foreldre husker jo at maset om å få en ball, ikke sant? Og fotballsko og alt det der, det startet tidlig altså. Mm. Så det er idrett generelt da, ekstremt aktiv. Og ekstremt konkurransemenneske. Jeg skulle konkurrere om absolutt alt. Så det gikk ut over min eldre bror. Elstemann er 3 år gamlere, så har vi en som er 11 år yngre. Da. Han slapp jo unna. Ja. Men det handlet om konkurranse og idrett veldig mye, så det startet tidlig. Men du har en gang i voksen alder sagt at idrett, det er dem som driver med det, det er dem som ikke kan spille fotball. Ja. Det hadde jeg fra Tor Arne Hetland som sa det. Oh, ja. Han var for dårlig i fotballen, så han måtte gå på ski. Ja. Og de aller fleste ville bli gode i fotball. Mm. Og så kan ikke alle bli gode i fotball, og da velger man andre idretter. Var du en sånn ung talent som glittret med en gang, eller kom det etter hvert? Nei, altså jeg hadde nok et sånn generelt talent for idrett, det tror jeg nok vi kan si. Mm. Jeg har ikke mye å skryte av, det er lagt i vogga, det med hurtighet og spenst og sånne ting, det er talentet har du fått. Mm-hmm. Nå har man det, så har man det ikke. Men i forhold til fotball, altså, ja, all right i unge år, men et sånt supertalent der jeg markerte meg veldig tidlig og ble med på kretslag og landslag i aldersbestemt. Nei, var ikke med på noe sånt, har ikke en eneste kretslagskamp. Så jeg drev mest med friidrett da, og det kanskje lå jo litt der også. Ja. Men hvordan ble det du oppdaget som talentet du da er? Utviklet deg til å bli? Ja, det er jo en vanvittig historie. Det er jo så små marginer fra ikke noen fotballkarriere i hele tatt, til at det ble en ganske god karriere, ikke sant? Jeg spilte i 4. divisjon, var 21 år gammel, men så var jeg med og spilte en menighetscup, som ble arrangert på høsten hvert år. Ulike menighetene i byen her, og det kan være baptister, pinsevenner, og ulike misjoner, da, ikke sant, og kirker. Og så hadde de som arrangerte den turneringen funnet ut at på en finalen da, som var spilt på min hjemmebane, jeg hadde jo hjemmebanen min, var jo Tempebanen, der spilte jo Nidelv, ikke sant? Så det var laget mitt. Finalen skulle gå på grusbanen der, og så hadde de invitert Knut Torbjørn Eggen til å være dommer i den kampen. Mm. Og vi spilte nå, jeg husker ikke så mye av kampen, men jeg gjorde meg sikkert bemerkbar i den kampen. Det var kanskje ikke så rart, for nivået var jo så som så da. Jo. Ja. Så Knut Torbjørn kom bort til meg etterpå og spurte hva jeg hette. Mm. Og hvor jeg spilte den. Hvis jeg spiller her, så er jeg i Nidelv i 4. divisjon. Og så da gikk det jo en liten uke, så ringte Harald Sunde. Mm. Legenden Harald Sunde. Ja. Og inviterte meg på trening. Så var jeg i uke på trening sammen med Rosenborg. Det var jo stort, for at jeg har jo vært på Lerkendal, for jeg var liten gutt og kikket på Rosenborg. De var jo store forbilder, ikke sant? Mm. Og så ferdig med en uke, så gikk det noen dager igjen, og så ringte han på nytt. Og så sa han at vi har bestemt oss for at du skal få plass i Usdalen, altså i ungdomsdalen. Og tenkte jeg, 21 år, ungdomsdalen. Nei, det har ikke jeg noe lyst til. Så det å si, nei, det vil ikke jeg si.
var ikke interessert. Og så gikk det vel sikkert en dag eller to igjen, og så ringer Harald Sunde en gang til, og så sa han, vi har ombestemt oss, du blir med avstand. Så små marginer var det, så fra at mellom det at det ble fjerde divisjon, og antageligvis ikke noe mer, og til at det ble litt mer enn det da. Men du røkket opp fra fjerde til lite divisjon på overnatta du var nærmest? Ja, jeg gjorde egentlig det da. Så det... Spilte du deg rett inn på laget, eller? Ja, debutert på Rosenborg i første seriekamp året etter den menighetscupen her. Det var på høsten og på våren når serien startet, så spilte jeg første kamp for Rosenborg. Ja. Så det tok nivået, kan du si, ikke sant? Og for å gå tilbake til det jeg sa i sted med talentet, når man har det, den hurtigheten ikke sant? Og som er lagt i vogga, da, så er det enklere å lykkes, tenker jeg. Mm. Var det med tomt hjerte du forlot Rosenborg i sin tid? Ja, om det, nei, altså, ikke ja, det å forlate Rosenborg var ikke det tyngste, men det at man er trygghetssøkende i utgangspunktet, og ikke vil til utlandet, vil være i Trondheim, der han hører hjem, og spille for Rosenborg, der han også hører hjem. Det var mer det, at når kona sa at jo, vi skal si ja til det tilbudet her, for at da opplever vi noe annet enn bare Trondheim. Det er jo ikke bare, selvsagt, men... Men hun har rett, vet du. Da hadde vi blitt her. Og det å lære en annen kultur å kjenne, og lære et nytt språk, og oppleve noe annet. Og da sa jeg, ja, ok da. Men det blir de to årene jeg signert for, ikke en dag lenger. Det ble litt lenger. Det ble litt lenger. Ja. Over 200 kamper, nesten 300 kamper, var ikke det? Ja, 240 sånn, rundt her en plass, tror jeg, jeg fikk for Bremen. Da. Det var jo en fantastisk periode for dem, ikke sant? Så timingen ble jo optimal. Det var jo også Rosenborg, fikk jo være med på seriemesterskap i 85, ikke sant? Og da var det jo mange år siden sist, det var vel 71 eller sånn. Og sammen med Bremen, ikke sant? De hadde jo vunnet på flere ti år. Og at vi da vant, ja, fikk noen titler i den perioden. Men du ble jo nærmest en legende i den tyske klubben. Ja, jeg har en sterk posisjon i Bremen. Jeg var jo tilbake nå i sommer, vi feiret 25-årsjubileum for Europacup-seieren vår. Og da, det var virkelig en stor opplevelse, så for da ble vi jo faktisk kjørt gjennom byen, og det var stappfullt av folk, vet du, vi var sjokkert, vi. Vi har ikke vært samlet siden nesten, da. Nei. Så det var en flott opplevelse det, ja, å komme tilbake dit, og da kjenne igjen at man har et hjerte for både byen der og klubben der, altså, og treffe lagkammerater og min gamle trener, Otto Reagel, som er 79 år, ikke sant, så og like sprekk. Det var stort, altså. Så det var, den perioden der var virkelig fantastisk. Vi fikk jo tre barn mens vi bodde her også, i den perioden. Så det, nei, det var enestående fra A til Å, det altså. Var du ikke engang aktuell for England også? Ja da, ja da, det er riktig. Jeg har hatt noen tilbud fra ulike nasjoner, også England. Ja. Og det klarte du å motstå? Ja, den siste kom jo egentlig etter jeg la opp, når agenten Rune Hauge spurte om jeg ikke kunne tenke meg United. Da. Ja. Og hadde, ja, vi hadde noen samtaler rundt det, og United trengte nye stopper. Men da hadde vi jo flyttet hjem, ikke sant? Jeg hadde kanskje gått noen måneder eller et halvår sånn etter det, jeg husker ikke helt det. Altså. Så kona ville jo tilbake og begynne å jobbe litt. Hun hadde jo utdanning som lærer hun også, og kunne tenke seg at nå var det hennes tur. Så da, det var nok det som var mye av årsaken til at jeg sa nei. Da. Nå har jeg hatt min karriere, nå er det hennes tur til å få lov til å gjøre litt. Og. Hørtes jo fair ut det da. Ja, det var jo det. Mm. Du, i dag opplever jo at enkelte som er landslagsaktuelle sier nei, tusen takk. Ja. De er ikke interessert i lenger. Hva synes du om sånt? Det er ikke litt rart? Ja, det synes jeg er rart. Ja. Det har vært en tung periode i landslaget, mye kritikk og sånne ting. Du har litt med det å gjøre, at man føler at det bare tapper energi etter hvert, at omgivelsene er negative, jeg tror, for dem som har sagt nei, at det ligger litt der. Altså. Mm. Men sånn i prinsippet synes jeg det er helt merkelig. Det er jo en stor ære. Jeg skulle tro det, å ha flagget på brystet betyr. Ja, vet du, det første gang jeg hadde på meg treningsdrakt med flagget på brystet, det var spesielt, altså. Mm. Og med den bakgrunnen som jeg hadde, som var så langt unna drømmen, ikke sant? Og da blir det enda større på en måte når det plutselig blir en realitet. Så jeg har vanskelig for å sette meg inn i det, men så var jeg jo så heldig at jeg var med i en fantastisk periode da. Selv om den første delen av min periode på landslaget var jo dårlig, ikke sant? Før vi gjorde gjennombruddet med Egil Drillo Olsen og VM i 94.
Men du hadde aldri den drømmen om når du som begynte å spille fotball som guttungen at du skal komme på landslaget og bli proff og sånn som de har I dag? Nei, ikke helt tatt. Nei. Du kan si, som jeg sa, konkurranse med menneske var der. Når jeg stiller opp, så vil jeg vinne på død og liv, ikke sant? Ja. Jo, jo. Så det veldig sånn ærekjær da. Når jeg ute på der, så da det ikke noe annet som gjelder. Mm. Men å drømme bort til utlander, det var ikke så vanlig da, ikke sant? Det var ikke, og ikke så mye penger I det som det I dag. Som så nei, jeg har aldri hatt noen voldsomme ambisjoner I forhold til det, det har jeg ikke hatt. Så kom du jo etter hvert da tilbake til Norge med familien din, og da ble det Rosenborg. Ja. Sportsdirektør. Var det grei tid? Det var I store og hele veldig grei tid, det var det. Det en slitsom tid, for det ekstrem oppmerksomhet rundt den klubben. Ja. Hver eneste dag, ikke sant? Så alle vet hva du holder på med til enhver tid, så det som fritid blir også på en måte jobb, ikke sant? For du blir både konfrontert og, og spurt om hvordan ting ikke sant? Og jeg husker jo alle sommerferier gikk jo med på at jeg satt med mobilen I handen og kjøpte og selgte spillere når vi var I en eller annen plassen på ferie. Ja. Det kunne vært hvor som helst. I dag har du jo på en måte lagt den type aktivitet I forbindelse med fotballen bak deg. I dag du kanskje bare en nyter av fotball? Nei, det jo jobben min. Jeg jobber jo på, hos Viasat med Champions League-fotball, sett I studio, ikke sant? Ja. Så det jo det som hovedinntektskilden til meg, faktisk. Og det gjør jo, de betaler jo ordentlig, sånn at da har man også anledning til å gjøre en del andre ting, og være litt allsidig. Ja, men du har ikke ansvaret I en fotballklubb, tenker jeg på. Den bort. Jeg sitter I styret til Rosenborg, det gjør jeg. Men det blir noe helt annet. Mm-hmm. Det blir noe helt annet, ja. Så det å ikke sitte midt oppi det, lenger det egentlig godt. 14 år med det var nok. Ja. Ja. Man skal ha energi og overskudd til det. Så det var definitivt nok, så jeg kan ikke, jeg har jo fått muligheten flere ganger faktisk å kunne dra til utlandet og bekle en tilsvarende posisjon. Mm. Og jeg har ikke vært, jeg har ikke tenkt meg veldig lang tid da, om før jeg har sagt nei. For at det tar livet ditt fullstendig, og da må man bestemme seg, skal det være hele livet, eller skal det ikke det? Den her ekspertkommentatorjobben din, det krever jo at du følger med ganske godt da. Ja, og jeg har stor glede av det da. Så fotballen jeg nyter det, og når du jobber med det jeg gjør med Champions League, som aller øverste nivå, da blir man også litt bortskjemt. For det så ekstremt nivå, så bare det å gå på Lerkendal blir et ganske langt steg ned I forhold til all den fotballen som jeg må se, og som jeg ønsker å se til vanlig. Så, men det et privilegium å få holde på med det da. Så jeg koser meg med det altså. Men det et tullet spørsmål å stille, du veldig interessert I fotball? Ja, jeg faktisk det. Ja. Ja. Og jeg interessert I spillet, ikke sant? Og men følger du med, og så det sånn at du stopper og ser enhver kamp som liksom I nærheten? Nei, det kan jeg ikke. Men de kampene jeg må og bør skje, de av så høy kvalitet at det en fryd. Ja. Hvis jeg har jobbet med annen type fotball, så kunne det vært mer en jobb enn en glede, ja. Mm. Det kunne jeg. Jeg setter ikke meg. Jeg må ikke skje enhver fotballkamp. Nei. Det må jeg ikke. Vi skal ikke bare snakke fotball her, for du jo en mangsidig herrmann. Du har jo andre ting I livet, eller fylt livet ditt med andre ting også. Blant annet så du jo med imot. Ja. Du har engasjert deg I livsglede for eldre, masse andre ting. Mange påstår at du veldig omsorgsfull. Hva sier du så da? Ja, vet du, det et godt spørsmål. Ja. Ja, jeg tror jeg føler på ansvaret når noen sliter, men det der et interessant spørsmål, for at toppidrettsutøvere har et stort ego. Ja, det derfor du får spørsmålet. Ja, ja. Og det egoet har jeg også. Samtidig som noe som føler. Ja, jeg tror det, men man må være det bevisst, kjenne til sin egen personlighet, at man har det sterke egoet, og klar å balansere det I livet sitt. Så at det ikke blir det viktigste, men at man ser at man et del av et lag I alle livets sammenhenger, så du del av et lag, av et fellesskap. Det så lett å se sammenhengen mellom det å holde på med et fotballlag, ikke sant, og det som handler om livet. Og det å gi sitt bidrag inn til det fellesskapet, det det viktigste vi gjør. Mye viktigere enn hver enkelt sin drøm, hva skal jeg bli, ikke sant, som det blir litt for mye fokus på I våre dager.
Man skal dyrke egoet sitt og skal bli noe fantastisk I stedet for hva skal jeg bruke livet mitt til sånn at der jeg kan gi mitt bidrag til fellesskapet. Det mye viktigere, for vi helt avhengige av hverandre. Og jeg har vært heldig, og da føler jeg også at det en min forpliktelse å gi litt tilbake, altså når du I den posisjonen som jeg har vært og Jeg har jo inntrykk av at veldig mange, særlig ungdommer, har jo ett mål I livet, og det blir kjendis. Ja, og det det jeg engstelig for. Og rik og berømt. Og det da vi kommer ut for de utfordringene som ligger der nå, livsmestring, som kanskje den største utfordringen vi står overfor. Vi har alt I landet her. Men akkurat den biten der, at alt skal bli noe spesielt, som de fleste da ikke blir, og at du møter veggen, sant? Motgang undervurdert. Og hvis vi går foran og rydder veien for den kommende generasjonen, så ikke at du gjør det for alle, og det fantastisk flotte ungdommer, ikke sant? Men de sliter mange av dem, nettopp på grunn av at lista legges så høyt, de legger høyt selv og legges høyt for dem, at det blir en kjempeutfordring fremover. For samfunnet vårt, og det ansvaret må alle sammen være med på å ta gjennom mot, da, som jeg har holdt på med egentlig livsmestring I 20 år nå, så ønsker vi å være en organisasjon som vi kanskje skal vise oss litt mer fram og vise at det her har vi litt kompetanse på og erfaring på, at vi vet det vi holder på med også virker. Så det, nei da, så man oppfordrer jo til at alle sammen må ta sitt ansvar, da, og det jeg prøver å gjøre, og ta min del av ansvaret. Det jeg har hørt da, det at du veldig vanskelig til å få deg til å stå frem og ta, jeg håper å si, applausen for det du ofte har bidratt med I veldig stor grad, at du faktisk veldig beskjeden og vil liksom gjemme deg når så jeg må jo si at jeg synes jo det greit å bli hyllet en gang iblant. Ja, og det synes jeg også, å få anerkjennelse og skryt, det bensin for oss alle. Det skal ikke vi undervurdere, mer eller mindre selvfølgelig, men jeg beskjeden, ja. Jeg holdt jo tale til min egen kone I bryllupet, så beskjeden jeg. Men du har vel forandret deg fra det til I dag? Helt riktig. Nå holder jeg jo foredrag på vegne av mot, reiser rundt til kommunene, og det går helt fint, og jeg bekvem med det. Men jeg har fremdeles det der, den beskjedenheten I meg, så jeg ikke nødvendigvis liker å være fremme der og vises for mye bestandig. Så det nok riktig, også den dag I dag. Ja. Men det vel ofte også at det lettere å stå frem hvis du har en rolle, og hvis du bare Rune eller bare Marvin, så det liksom mer krevende. Det også riktig. Mm. Du, jeg liker å sitere intelligente folk. Ja. Du har jo en gang sagt at Gud helnorsk. Ja, nei, jeg tror ikke jeg som har sagt det heller. Du tillegges æren da. Ja, og det som skjedde I den forbindelse, det var ikke jeg. Det så store overskrifter I aviser. Når Norge kvalifiserte seg til VM, for at når vi spilte mot Nederland borte, husker jeg, da gikk jo alle skudd I tverrligger I Østang og utenfor, og hva det der foregikk var det jo ingen som skjønte etterpå. Nei. Men vi berget I hvert fall nede der, ikke sant, og vi kom oss til VM, og det var jo da den overskriften kom I avisa, tror jeg, men det var ikke jeg som sa det, nei, det var det ikke. Men du har et forhold til Gud? Ja, det har jeg, og det jo kanskje sterkere nå enn noensinne. Jeg vokste jo opp I en kristen familie, og på en utrolig positiv måte, med massevis av humør og foreldre som backa I forhold til idretten, ikke sant? Og på den tiden var det ikke noe selvfølge, det nødvendigvis at de gjorde det. Så jeg fikk en veldig sånn positiv inngang til det hele, og det hatt det hele livet. Mm. Ikke noe mye sånn tungsinn der I gården. Men når jeg sier at det betyr enda mer nå, så det de siste årene som har gitt meg litt mer pause, sånn at du har tida til å la både tid og ja, spesielt tida da, virke på det. Mm. Så har den gjort det. For det jo, når vi snakker om Gud og tro og sånne ting, så det jo et mysterium. Ja. Og det tror jeg vi må også forholde oss til at ikke alle ting vi kommer til å forstå og kan forklare. Og jeg tenker sånn, det litt merkelig hvordan vi mennesker som bare et lite øyeblikk kan være så lite ydmyk og arrogant I forhold til at vi skal vite og forstå alt. Ja. Det jo stadig vekk sannheter som blir skrevet om igjen for at det var ikke så sant lell. Så den manglende ydmykheten synes jeg merkelig. Men I hvert fall så har jeg erfart og opplevd det, spesielt de siste årene, at det betyr mye for meg, og min relasjon til vår Herre har blitt bare sterkere. Tvil har alltid vært en stor del av meg.
alltid, men jeg bare uttrykker den tvilen, ikke sant, og lar den komme, det en del av det å være menneske. Det skulle bare mangle, vi har jo ingen fasit. Men at det viktig for meg, ja, det i stadig større grad. Jeg tror vel det ganske sunt at mennesket ikke forstår alt det. Ja, det jeg enig med deg. Vi kommer ikke til å forstå det, og det må vi faktisk bare akseptere, at intellektet ikke rekker. Men nå lever vi jo i tider under hvor på mange måter skal vi si at Norge avkristnes, det misforstår meg rett, at det oppleves i alle fall som at de kristne verdier, de sover kanskje fast, men altså, forbundet sammen med kristendommen, så er liksom ikke det så moderne hvis vi skal bruke et sånt uttrykk lenger da. Nei, det er helt riktig. Det politisk korrekte så er jo mer, vi er mer raus i forhold til andre religioner og det fremmede i så måte enn vår egen kulturarv og ja, det vi har vokst opp med. Det synes jeg litt merkelig, og at vi på en måte livredd for det. For skolegudstjenestene som debatteres hvert eneste år, hva er problemet, problemet er jo litt at innvandrere og muslimer og andre får skylda, som overhovedet ikke er ansvarlig for det. Ja. Så ja, vi må ha åpenhet for alle religioner, ikke sant? Og ha vis raushet og takhøyde, men jeg tror definitivt vi vil miste noe veldig, veldig viktig hvis vi ikke tar vare på kristendommen i landet her. Vil du gå så langt som å si at vi er i ferd med å bli så tolerant at vi på sikt fremmer intoleransen? Ja, det tror jeg fort kan skje. Jeg tror det er viktig at vi tør å stå for noen ting, ikke sant? Så mener vi ingenting til slutt. Og det, ja. Jeg ser det sånn at hvis du er trygg på ditt eget ståsted, for eksempel da den kristne kulturarv, og det som kristendommen har betydd for Norge, så er du kanskje tryggere i ditt møte med ting som kan være skremmende og fremmed, ikke minst andre religioner. Ja, det tror jeg du er helt rett i. Og gjennom mitt engasjement i Olavsfestdagene, så har jeg var jo ned til muslimene, ikke sant? Vi har flere anledninger der, og har hatt dialog med dem, og treffet dem og pratet med dem, ikke sant? Og ja, jeg tror det poenget du fremhever, jeg er helt trygg på det hva jeg selv står for, og jeg har heller ikke noe angst i forhold til det andre måtte mene og tro. Nei. Du har snust litt på politikk, har du ikke det? Nei, i veldig liten grad. Ja. Men du er interessert i politikk? Jeg er interessert i samfunnet, hva som skjer. Ja. Jeg er faktisk litt fortvilt i forhold til politikken da. Ja. For det blir... Men der er du ikke alene. Nei, for jeg synes det blir veldig... Når du har vært vant til å være del av det å bygge lag hele livet, så blir dessverre... Og det er ikke nødvendigvis politikerne til skyld, men det hele handler om å krangle med hverandre. Ja. Det unngår vi. Det kjenner vi med lokalpolitikken. Så blir det mindre parti og mer... Hva skal vi gjøre sammen for å få den byen her best mulig? Den følelsen får du i mye større grad lokalt enn du får nasjonalt. Ja. Der det bare kranglinger, og da de debattene før valget nå, det blir sånn at folk slår av, tror jeg. Vi orker ikke å høre det. For vi vet jo samtidig, selv om det ikke høres sånn ut, at de aller fleste sakene er man jo enige om i Norge. Det er ikke noe mye enighet når det kommer til stykker. Det er ikke, vet du. Men man skulle tro det motsatte. Ja. Og det er akkurat det. Hvis det en politiker plutselig roser noen fra et annet parti, så da hører du etter. For en flott fyr eller flott dame som sier noe sånt, det likte jeg. Ja. Ja. Du, det var jo spekulert på om du skulle bli statssekretær i en periode. Det var du kanskje nevnt, ja. Men det har aldri vært interessant for meg. Det har ikke. Og det handler om at jeg er svært utålmodig. Ja. Det er alt jeg holder på med, vil jeg at skal skje fort, og som regel litt for fort. Som prosess kaller ikke jeg, vet du. Nei. Så jeg må ha ting å holde på med som jeg kan få resultater av ganske fort da. Det sies at du er ganske vitebegjærlig, kunnskapstørst. Ja, det er jeg. Hvordan gir det seg utslag? Nei, altså, jeg tror jeg er ganske allsidig, sant? Og at jeg er interessert i det meste som dukker opp, og husker navn godt. Sant? Og i ulike, helt ulike sammenhenger så kan jeg vite hvem de er, men
når du interessert i så mye, så vaker jo litt oppå da. Du kommer, noen som interessert i litt smalere ting kommer litt lenger ned kanskje, men jeg følger godt med, tror jeg. Det gjør jeg, sånn at når det noen kvisser og sånne ting og tang, ulike tema, så synes jeg det spennende. Du kvisskongen, har jeg hørt. det sterkt overdrevet. Det det. Men jeg liker jo å følge med, som sagt. Jeg har jo hørt å holde på å forelese om ordspråk og munnhell og sånn, og hvor de har sin opprinnelse og sånn, og det er jo spennende da. Det har hendt det når jeg har holdt noen foredrag, at nettopp med bakgrunn i det vi snakker om kristendom, bibelhistorie og sånne ting, Urias post, ikke sant? Ja, er jo et sånn uttrykk. Som jeg har nå. Sånn som du har nå. Sånn folk, Urias post, ja. Så etter hvert så vet ikke folk hva det er. Nei. Davids kamp mot Goliat, sier vi når små lag skal spille mot store, ikke sant? Mm. Etter hvert så vil jo ikke folk, ja, Davids kamp mot Goliat, hva det er for noe? Ikke sant? Så det er noen sånne ting da jeg forteller litt om, at en David sendt Uria, han var jo interessert i damen hennes, kona hennes. Såpass, ja. Ja, en David var jo interessert i, for hun var jo knallfin. Ja. Ikke sant? Hva gjorde han da? Sendt Uria helt i front, og han død. Ja. Han sto på Uriasposten helt i front på slagene, så mest han livet, og David tok fruen. Og fruen ble ledig da, med andre ord. Vart det? Ja. Ja, nei, det skal vi ikke ha noe av i programmet her. Det skal vi ikke ha noe av. Når Rune Bratseth på sitt lykkeligste? Når mine nærmeste har det bra, det tror jeg er helt avgjørende. Så, og da selvfølgelig det aller nærmeste først. Mm. Sånn er det jo. Jeg har jo tre barn som er viktige for meg. Og når de merker at det er på stell, det gir en sånn indre glede og ro. Og selvfølgelig forholdet til min kone, det må være i orden. Ja. Det er jo ikke bestandig, vet du. Sånn er det jo. Jeg er jo nesten nygift, men... Jeg har jo kort lunte, jeg har jo hatt hele livet, sant? Har du det? Ja, veldig kort lunte. Men jeg har blitt mye lengre med årene. Ja. Men det handler jo om å være toppidrettsutøver, uten temperament. Og så blir man ikke det, tenker jeg. Jeg har jo vært snarskilt som bare det, uten å ha vært i toppidrettsmann. Ja, men det... Så, men kanskje det, skulle jeg egentlig ha vært det? Men det handler jo om det som jeg snakket om i sted, det å ha litt selvinsikt, og kanskje kan kontrollere den biten av seg selv med temperamentet. Så jeg tror jeg har blitt flinkere på det, men jeg har ikke vært charmerende hele tiden. Nei. Men er du flink til å nyte livet, da? Ja. Er det? Ja. Hva gjør du hvis du selv koser deg, da? Søtsaker mot te, vet du. Det er litt... ja, jeg er litt avhengig av det, altså. Jeg hadde en bestemor som var sterk i troen på at sjokolade, altså sukker, var godt for hjernen. Ja. Og det har jeg ikke Tore har protestert mot. Ja, det er enig jeg også, at det funker. Mm. Ja, men det kan være en god fotballkamp, god film, serier, ikke sant? Ja. Og engelske serier spesielt. Jeg er veldig glad i... Er det noe spesielt du vil nevne, da? The Queen, det er godt, da. Det var kanskje den siste, ja, akkurat nå. Men jeg tar jo opp alt av sånne, så at jeg får det med meg. Ja. Det er jo sagt at du er veldig leken, at du er litt sånn småtolatt kan være. Ja da, vi liker å ha det artig, ikke sant, å finne på noe tone, det gjør vi jo, og litt sånn konkurranse her og der, og ja, å være i aktivitet, ikke sant. Men jeg liker også godt å være helt i ro. Alenetid setter jeg veldig pris på. Så du trives i ditt eget selskap? Ja, jeg gjør det. Gjør det. Men, er du en type som reiser på hytta alene også? Sjelden egentlig, men de ensomme periodene må ikke være for lang før savnet melder seg. Da må kona komme. Men jeg er veldig opptatt av og glad i alenetid. Altså. Rune Bratseth, takk for at du kom til kaffepraten her på Trønder TV. Takk for meg, det var hyggelig. Kaffepraten presenteres av Scandic Nidelven.